gode president. Vi står nå med et budsjett som vi kan være stolt av. Med en stor satsning på flere områder innen transport og kommunikasjon, og vi ruster Norge for fremtiden. Mellom annet så er forfallet på riksveinettet blitt stanset, og etterslepet er blitt innhentet. For første gang på flere tiår. Forfallet på jernbanenettet blir stanset, og det er også det her for første gang på over 10 år. I tillegg så blir det lagt opp til å ta nye løsninger i bruk for å oppnå ambisjonen om å få mer vei for pengene. Forenklingstiltak for veibygging har blitt gjennomført, og i 2015 så blir det åpnet for at 3 ulike prosjekt kan bli planlagt og gjennomført som OPS-prosjekt. Det er også signalisert en omorganisering og effektivisering av finansierings- og innkrevingssystemet som vi har for veibygging her i Norge, bompengesystemet vårt. Det er vesentlig med et godt beslutningsgrunnlag her, og sånn at vi kan sikre at de riktige grepene blir tatt, sånn at vi sikrer en størst mulig del av bilistene sine penger går til å bedre framkommelighet og bygging av vei. Vi står overfor en rekke utfordringer innen samferdselssektoren, og vi trenger mer helhetstenking, og vi trenger å ta alle gode virkemidler i bruk. På en del områder så har vi stor tro på at teknologien faktisk kunne ha bidratt til gode løsninger, både på kort og på lang sikt. Men det må tilrettelegges for at det kan tas i bruk. Og i Norge så ligger vi langt fremme på forskning og utdanning når det gjelder intelligente transportsystem. Men insentivene for at dette skal bli tatt i bruk, de har vært mangelfulle. Vi har nå en regjering som ønsker å tilrettelegge for økt bruk av ITS, og for å oppnå våre overordnede mål om reduserte klimautslipp og økt framkommelighet. Men da er bedre samordning i tillegg til standardisering og utvikling av lover og regler helt vesentlig for at vi skal få gjort det mulig å ta ut de enorme gevinstene som ITS kan gi oss i praksis. Og så, president, så ønsker jeg å sette fokus på det som skal legge grunnlaget for at vi kan nyttiggjøre oss framtidens teknologi. Og da gjelder det digital infrastruktur. Den digitale infrastrukturen er vesentlig for god kommunikasjon og vekst i hele landet. Jeg er glad for at dette området er trukket fram som et satsningsområde med klare mål om høyhastighetsbredbånd til alle deler av landet. Bredbånddebatten er altfor viktig til å bli snevret inn til å handle om subsidienivået. Vi har en jobb å gjøre på myndighetsnivå for å sikre effektiv utbygging, og regjeringen er godt i gang med arbeidet for å sikre et enklere og mer enhetlig regelverk og bedre tilrettelegging. Og sist, president, vil jeg nevne flytransport. En viktig del av persontransporten i dette langstrakte landet foregår faktisk med fly. Vi er opptatt av at det må tilrettelegges for et effektivt flyrutetilbud som sikrer befolkning og næringsliv gode flyforbindelser. Store investeringer er på gang både på Gardermoen og på Flesland, men mange mindre flyplasser med høye kostnader og lav ressursutnyttelse. Derfor er det viktig at det nå blir iverksatt tiltak for å effektivisere driften, og det er også positivt at det blir foretatt en utredning av flyrutetilbudet som kan bidra til forbedring av konkurransesituasjonen. President, Norge har alle forutsetninger for å kunne løse samferdselsutfordringene våre. Men vi trenger handlekraft, og vi må våge å ta grep. Budsjettet for 2015 er et viktig steg i riktig retning.